Riktig god søndag og velkommen til Værbloggen. Som så mange ganger tidligere starter vi i Østre bydel i Stavanger med været til Sigurd. God morgen, her er været fra Strømmen, og det er blitt søndag. Ja, skyet dag. Mindre vind i dag. Det kommer nok noen regn i løpet av første timen nå, og så vil roe seg, og så vil det... Det er mer og mer sol utover dagen da, men det blir ikke helt skyfritt. Temperaturen kommer ligge på mellom 18 og kanskje opp mot 20 pluss. Så sånn er det her i Strømmen i dag på denne søndagen. Ha en riktig god dag, så snakkes vi i morgen. Hei hei. Ja, takk til Sigurd og takk til Ove. Her er det i ferd med å bli bedre vær etter de dårlige dagene vi har hatt. Det er fremdeles ikke varmt, men det skal bli 27 i dag. Så det er jo en forbedring. Så da kan vi nok åpne lukene på Goldie igjen, for det kommer ikke mer regn nå, heldigvis. Og i 4-tiden i dag, da kommer det sol. Så når Tour de France er slutt i dag, da tar vi og går en tur. Og den blir vel streamet på Twitch. Så følg med på Twitch litt senere. Og ha en riktig, riktig god dag. Alle mine venner, riktig god søndag. Håper dere har litt høyere temperatur enn det vi har nå. Men det skal bli bedre i ettermiddag. Og i morgen blir det riktig bra.